alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi skal åpne veggisboksen. Det her er veggisboksen, og det her er første måneden som det er Veganermat AS som styrer sjappa, holdt jeg på å si. Yes, og de er fra Moss, ja, så hvor kult er ikke det? De har en butikk her i Moss som jeg og Pia veldig har lyst til å besøke, så vi får se om vi kanskje som får... Som vi veldig har lyst til å besøke, det var fin. Som vi har veldig lyst til å besøke, sånn er det. Så vi får se om vi får ordnet det. Jeg har begynt å titte alt det. Ja. Som vanlig så vil vi bare si tusen takk til Veganermat og Veggisboksen som sender oss de boksene her sånn at vi kan teste ut nye produkter og vise dem til dere. Vi har fått veldig mye. Jeg begynner med den her, jeg ser sjokolade. Ja. Det her er Whole Hazelnut Chocolate Bar fra Vego. Det er sånn fancy fargerik skrift og sånn, det synes jeg... Og det her, den her heter Mini, så det er noe som vil si at den her har du sikkert all noe større. Mm. Og det... På arket vi fikk så står det Vego. Vego er en klassiker innen vegansk sjokolade. En bar fylt med myk og god sjokolade iblandet hasselnøtter. Nam. Don't mind if I do. Jeg ser også noe morsomt. De her er frukt grizzlies. Det er da fruktbjørner, som da er sånn vingummibjørner. Og det står ikke om også smak der, men det ser ut som det kanskje er noe bringebær og appelsin og sånn, for det er rød og oransje. Skal vi se, det står her, unikt deilig gummy med store... Hæ? Unikt deilig gummy med stor bjørner og super fruktig smak. Tildelt PETA Progress Award 2010 som tastiest vegansk godteri. Høyeste kvalitet. Juice-konsentrater og ferske råvarer av høyt... Nei, men herregud, jeg kan ikke bare lese. Høyeste kvalitet... Nei, men nyes nå da. Høyeste kvalitet juice-konsentrater og ferske råvarer av høyeste klasse gir en makeløs... Ikke smakeløs. Makeløs smaksopplevelse. La frisk fruktbombe blygjøre dagen og nyte naturlig fruktgelé-godbiten til lørdagsnopet. Ja... På tamme til Arndal, kan jeg vel? Jeg likte de her. Det her er Beyond Flakes musli... Bar. Ja, for dette tror jeg er tysk. Det er da en fruktbar som er laget på råvarer og kjærlighet. Og de er rike på fiber, nøtter og et perfekt mellommåltid på farten. Og vi får tre stykker i esken. Og det er jo ikke verst i det hele tatt. Nei. De ser faktisk veldig gode ut. Dette er akkurat sånn bar som jeg liker. Så har vi fått en sånn liten melkekartong-ting. Jeg tror kanskje det her er sjokolademelk uten melk, kan jeg si. Den er melkefri, og det er da en dairy-fri, altså en meierifri sjokolademelk. Noe som er veldig interessant, egentlig. Det er da en økologisk kokosnøtt melkedrikk med kakao. Spennende. Skal vi se, på arket så står det at det er fra Rebel Kitchen. Trylle fram et virkelig godt alternativ til meierimelk. Kildevann, kokos, søt daddelnektar og aromatisk kakao. Ja. Ja. Jeg tar den her neste, bare for at jeg så hva det var. Det her er Bear & Bay Soapnut Shampoo. Oi. Det er en shampoo, folkens! Det er da en sjampobar som er basert på såpenøtter, og den har kun veganske ingredienser. Men hva er såpenøtter? De er jeg ikke helt sikker på, egentlig. Han lukta godt, da. Han lukta skikkelig sånn reit, for å være ærlig. Det blir ikke reinere enn det her, tror jeg. Noen som sa first impression? Det hadde faktisk vært litt morsomt, da. Jeg vet at Lars selger jo litt sånn der, du kjøpte vel... Nei, du kjøpte den såpe-gelé-tingen, men jeg vet at Lars også har sånne sjampo-barer. Men jeg klarer ikke helt å forestille meg at jeg får nok sjampo til å vaske hele håret, så det skal bli morsomt å prøve den her. Ja. Så har vi noe som ikke frister meg så veldig, da. Det her da. Men altså, Peapod er jo, det er jo sukkerert. Ja. Så det her er da en, ok da, så da fristet det litt. Jeg så bare pi, og da tenkte jeg erte, nei. Men det her er da en pods. Vegetarian pea snack, så det ser ut som det er... Det står her, dette er et... Det er bare innbakte sukkererter, tror jeg. Altså, dette er ertesnacks, nesten litt som ostepopp, bare mye sunnere. Den har et høyt innhold av jern, og den smaker faktisk ganske godt. Ja, så hvem vet, kanskje det er innbakte sukkererter, eller så er den bare formet som sukkererter og smaker sukkerert, liksom. Men den er i hvert fall bakt og ikke fritert.
Og det er ikke noe kunstig farge, og det er ikke noe MSG. Mojito! Siste er sånne mints, altså... Pastiller i mojito lime mint. Ja, takk. Mojito er jo favorittdrinken min. Det Pure-merket har jeg hørt om. Jeg tror jeg har hørt Kayla snakke mye om det. Ja, for det står her, Pure betyr ren. Dette selskapet har spesialisert seg på å lage en ren og god tyggummi og pastiller. Helt uten aspartam, men helt naturlige søtningsmidler. Pure Mint gir en frisk, lett frisk smak. Og det er da selvfølgelig vegansk. Det er ikke noe GMO i det, glutenfri. Det er ikke noe nøtter og ikke soy. Soya. Ja, men hvor... Så de og så er det altså da sukkerfri da, selvfølgelig. Ja. Og de skal i veska mi. Ja. Ja, jeg bestemt meg for. De skal Guro ha. Vi linker til veggisboksen under her, sånn at dere kan gå inn og lese om den, hvis dere har lyst til å abonnere på den der også. Og så sier vi tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!